Jo, jeg sier bare at det er mest fordi det er rimelig. Jo, men du får jo ikke Norges mest fornøyde mobilkunder bare fordi det er billig. Ok, ta familiepakka da. I stedet for at den familien her skal ha hvert sitt abonnement med hver sin regning. Kan du samle alt på én? Men tenk om du har et system. Nei, jeg har ikke det. Det her er system. Det er én regning. Ok, men blir det... Billig? Ja, det er klart. Og det blir faktisk billigere. Jo flere de er. Så da blir det billigere nå? Ja, faktisk. Så bra! Norges mest fornøyde mobilkunder. 3 år på rad. OneCall. Rimelig smart.